President. President, saken er forholdsvis enkel, sier komiteens leder. Ja, for oss som lenge har ment at man burde selge selskapet, og som mente det i forbindelse med eierskapsmeldingen, så er det nok ikke så enkelt. Så det er jo slik da at en samlet komité til slutt egentlig er enige om noe som en del av oss er uenige om i bunn og grunn. Og det er litt av problemet ved denne saken. Så her må man prøve å skille mellom hva som er forretningsførsel, hva som er prosedyrer, hva som er Stortingets oppgave. Og Stortingets oppgave er å bidra til ansvarlige prosedyrer i eierskapsbehandling. Det er helt sentralt. Men vi har vært for å selge selskapet av flere årsaker, men særlig for det at det innebærer med sin virksomhet, så har staten en dobbeltrolle i forhold til reguleringer, i forhold til konsesjonskrav, i forhold til tilsynsmyndighet, mikset med et stort eierskap, og det har vi ment er uheldig, særlig når det også er et kategori 1-selskap som har bare forretningsmessige formål. Så kan man gjerne gå inn i Marine Harvest-problematikken. De to foregående talerne har for så vidt gjort det. Det har også komiteens leder gjort. Slik jeg oppfattet han, så mente han at det ene budet kanskje var bedre enn det andre. Det mener ikke Høyre noen ting om i det hele tatt. Vi forholder oss til det vi har hørt og fått skriftlig. Vi ser at Fondsfinans tok noen forbehold. De har vi fått svar på. Og utover det så har ikke vi noen formening om at det ene er bedre enn det andre. Det viktige er i en så vidt komplisert sak å prøve å holde prosedyrene fra hverandre. Så har jeg lyst til å si, president, at nå må prosessen gå sin gang etter at innstillingen er vedtatt. Det betyr at selskapets organer skal behandle dette videre. Og da er det viktig å minne om statens eierstyringsprinsipper. Blant annet at aksjonærer skal likebehandles. Nå er det ikke noe her som tyder på at man ikke har blitt likt behandlet. Men president, når staten er en betydelig eier, så går det også frem av prinsippene at man skal opptre på en sånn måte at man har tillit i markedene og har tillit hos offentligheten. Og jeg tror at denne saken er et typisk eksempel på det. Jeg tror at statsråden må ha en veldig stor grad av oppmerksomhet, også regjeringen, på den videre behandlingen i generalforsamlingen og det som der skjer. Det vil være svært uheldig hvis vi kommer opp i situasjoner som viser at det har at man i hvert fall burde ha unngått å skape en situasjon og skape et bilde av at det er uklarhet i styringen. Det er selvsagt helt i orden at aksjonærer er uenige, ja, men det er litt med premissene og grunnlaget man er enig eller uenig i. Og jeg må si, president, at det ville vært enklere for Stortinget og selvsagt å fått en sak på et kanskje tidligere tidspunkt. Jeg forstår at Marine Harvest som en stor aktør nå er interessert. Hvis de hadde vært interessert tidligere, så ville det vært mye enklere å ta stilling til dette i stedet for disse innspillene som kommer mens vi behandler saken. Det hadde jo også vært en mulighet for regjeringen å operert med en fulltegningsgaranti og da senket den offentlige eierandelen på den måten i selskapet, hvis man hadde villet. Men jeg oppfatter at man har ønsket å beholde den eierandelen som
som har vært, og ikke gå noe særlig under 40%. Men jeg minner igjen, president, på at statens styringsprinsipper i den videre behandlingen blir helt sentrale, og de vil vi passe på fra Stortingets side.